Nå skal jeg vise deg hvordan du legger på et filter på et bilde. Da går man inn på bilder i vanlig iOS, altså iPad eller iPhone. Så går man inn, så går man og trykker på rediger for å forandre. Så har vi disse tre rundingene oppe på hverandre borte til høyre. Hvis jeg går inn på det, så kan vi trykke nedover og få forskjellig funksjonalitet på bildet ut fra hvilket filter man ønsker å bruke. Her har jeg endt opp med en svart-hvit løsning, og så trykker jeg oppe til høyre på ferdig.